Reelconsult et norsk eid konsulentselskap. Vi ble startet i 2003 og etter hvert blitt 16 ansatte. Vi jobber med og har som visjon at vi skal bidra til bærekraftige baneløsninger. Og det vil si at vi både opptatt av at det skal være miljøvennlige transportløsninger vi foreslår, men at de også skal være bærekraftige i form av at de lønnsomme. Vi tror jernbanen har en stor framtid, og jernbaneløsninger både i by og mellom byene har en veldig viktig rolle i framtidens kollektivtrafikk og godstrafikk. Det som vi legger vekt på at vi jobber fra idéstadiet og fram til ferdige produkter, og kan bidra da med å hjelpe kundene til å få ferdig et levedyktig produkt. Vi har også lagt stor vekt på det med involvering av kundene, og at de skal ha et eierskap til det vi kommer med, så det ikke bare blir en konsulentløsning som legges frem, og så er vi ute, og så er det ingen som har eierskap til det. Vi har også lagt veldig stor vekt på dette med å skaffe folk med driftsbakgrunn, kompetanse fra drift, sånn at vi også har gode løsninger som vi vet kan fungere i praksis. Samtidig så legger vi vekt på kompetanseutvikling og bygge opp kompetansen i selskapet, sånn at vi er også framtidsrettet og innovative. Vi arbeider jo med leverer flere typer produkter innenfor flere fagområder. Hvis jeg skal nevne noe spesielt, så kan jeg nevne anskaffelsesprosesser, som vi har vært inne og jobbet mye med de siste årene. Både hjelpe til å anskaffe operatører på godsterminaler i Norge og Sverige, og operatør for bybanen i Bergen. Jeg kan også nevne etablering av jernbanevirksomheter. Når en ny jernbanevirksomhet skal etableres i Norge eller Sverige, så er det en ganske omfattende prosess i forhold til jernbanemyndighetene. Og vi har vært inne og hjulpet de fleste nye operatørene i Norge de siste årene med å bli kvalifisert som jernbaneoperatør, slik at de kan begynne å kjøre tog i Norge.